Velkommen til Båter i sjøen, som alltid er fylt opp med flere spennende nyheter. Nei, nå kommer jo Iron her, og da har vi jo de tre forskjellige modellene. Det er jo 647, 727 og 767 som kommer, og du får de tre forskjellige farger. Det skal være en ganske plain båt med en fenderlist på siden som er 30 cm høy. Den er veldig lett å holde båten, da. Det skal være enkelt båthold, og det skal gå godt i sjøen. Det de har gjort her er at de har økt lengden litt, fått litt mer lengde bak baksetet, så du får mer plass rundt hele båten, som er mer balansert. I tillegg så kommer denne her da med et valgfritt isolert rom, som du kan ha kjøleboks, is og sånne ting i. Dette er da en Greenways 601, som er 20 fot og kommer med en 7,5 kW elektromotor. Noe som tilsvarer rundt i overkant av 10 hestekrefter. Den har sitteplass til 8 personer og går rundt en makshastighet på 7 knop. Med standard batteripakke så kan du kjøre 5-7 timer variert gange. Dette er Micore 57 SC. Dette er en ny båt i år, som er bygd på skrogmessig, så er det samme skrog som forgjengeren, som var en 570. Designen er helt ny. De har flyttet bensintank frem i båten under konsol for å få litt mer stabilitet og jevnere oppdriv ved planing. Du får denne både med 100 hester og 150 hester, som gjør at båten går veldig bra, og på grunn av det fine V-skroget så tar den sjøen veldig bra.